Hallo, folkens. Jeg heter Jon, eller Blaster 5, og i dag er det søndag. Og da er det tid for å slappe av. Det akter jeg å gjøre med litt gamings og litt skolearbeid. Det er nok av folk i det siste som har spurt om jeg ikke kan ha noe mer sniping gameplays, og noe mer sniper og sniper ditt og sniper datt på kanalen, og det kan jeg selvfølgelig. Jeg kan i alle fall ha noe. Jeg sniper ikke veldig mye, men det ender jeg sniper litt en gang iblant. Og ja, jeg tror jeg har MSR i gull og L118A i gull, så det er i overkant med 1000 kills av hver av de, og det er selvfølgelig ikke mye det i forhold til det sikkert mange av dere har, men nå tror jeg har 14 andre våpen i gull også, så sånn sett så det tar sin tid, men jeg er ikke noen supersniper, jeg har aldri vært det, jeg tror aldri jeg kommer til å bli det heller, men man kan komme veldig langt med, i alle fall i free-for-all, med å bare spille smart, og så gir man seg selv god tid til å skyte en gang iblant, så må man quickscope, og det er for så vidt greit nok det. Det er ikke så veldig lett, i alle fall jeg synes ikke det. Og det tenkte jeg skulle si med en gang, hvis jeg vet at det er mange av dere som sniper. Jeg sniper på 4, og jeg føler ikke at jeg trenger å snipe på noe høyere. Jeg vet at det er mange som synes at man skal snipe på 10, 8, og 9 og 7 og veldig høyt, men jeg ser ikke helt grunnen til å gjøre det. Så lenge man spiller taktisk smart og har nesa den veien man skal så ofte som mulig, så trenger man ikke tid for å dra inn et skudd. Men hvis dere har noen sniper-tips, ikke bare til meg, men til alle andre som ser på videoen også, hvis det er noen som har noen smarte teknikker, taktikker, noen smarte ting man skal tenke på når man sniper som gjør at det kan bli lettere, så skriv det i kommentarfeltet under, for det, erfaringsutveksling er en god måte å bli bedre på for oss alle, tror jeg. Og jeg er den første til å si at jeg på ingen måte er den beste til å snipe, så det var greit å få litt hjelp hvis det er noen som har megapeil. For det er veldig morsomt å snipe. Det er et eller annet med bolt action sniper rifle som, synes jeg da, så da mener jeg MSR og L118A og bolt action sniper rifle, for de som ikke vet hva det er, så er det bare det at etter man har skutt så drar man og får inn en ny kule i kammeret. Hver gang man treffer med en bolt action rifle, så sier det sånn pang, og så kommer det 100 eller 50 poeng opp, og så øy, eller 500 for den saks skyld hvis det er search and destroy. Det er veldig givende å bruke en bolt action kontra å bruke en Barrett, hvor man spammer kuler, eller en av de andre våpnene hvor man bare kan spamme av gårde. Så er det spille med sniper. Det er utrolig mye frustrasjon i det. Hitdetection er relativt god i MV3, så lenge du er på en 3 eller 4 bar. Selv kanskje ned på en 2 bar også, så kan hitdetection være grei. Bolt-action er one hit kill, og det dreper stort sett på one hit, stort sett hele tiden, så lenge du treffer overkropp, nakke eller hode. En gang iblant så kan man jo treffe en arm eller et bein eller noe sånt, og da er det ikke gitt at man får en one hit kill. Jeg har liksom ikke tenkt så mye på sniping det siste, jeg har mer bare snipet fordi jeg fant ut at jeg ville ha L118A i gull. Da endte det opp med at man bare løper rundt og sniper til høyre og venstre, og det er gøy, ja. Jeg fant ut at variabel zoom uten å zoome inn passet meg ganske bra hvis man skal være litt aggressiv med en sniper-rifle. Det er vel det samme som jeg fant ut i jeg er faktisk det motsatte av det jeg fant ut i BO, for der trengte jeg ikke variable zoom, men her så synes jeg det er bedre å bruke variable zoom enn det er å bruke extended mags. Et eller annet med hvor mange ganger zoom det er på sikte. Seatown, ja. Seatown har alltid vært sånn map for meg som jeg aldri helt har blitt helt kompis med. Jeg synes det er litt sånn vanskelig å spille. Det er mye kriker og kroker, det er 10.000 steder hvor folk kan ligge inne i hjørner og sånn. Men etter jeg spilte en del, eller i alle fall noe, kompetitivt på det mappet, hvor man på en måte blir veldig sånn kjent med hvor trafikken ofte kommer, og hvor det er smart å stå og sånt, så liker jeg Seatown bedre. Og det samme med Lockdown, som også er et sånt supertrangt map. Fungerer veldig bra
når man bare spiller det riktig. Village har blitt et map som jeg nesten ikke klarer å spille lenger. Jeg så en video av Booman her for en liten stund siden, hvor han mente at det egentlig er et veldig trangt og lite map, og det tror jeg egentlig han har veldig rett i, fordi i alle game modes bortsett fra Search and Destroy, så er det stort sett bare området inni hvor alle de husene er som blir brukt. Så jeg har i alle fall hatt mer suksess med å bare slenge på en SMG og holde meg i det området i det siste. Ellers så har YouTube nå funnet ut at de skulle gå gjennom kanalen min og finne ut hvem det er som ser på videoer og ikke. Det var det en del snakk om på YouTube for en liten stund siden, at YouTube kom til å gjøre det. Og sånn jeg kan se det inntil videre, så mistet jeg noe sånn som 200 inaktive abonnenter eller noe sånt på at de gjorde det. Jeg så masse videoer av engelske og amerikanske som ble flyforbanna på at de gjorde det. White Boy 7th Street blant annet ble kjempesinna på grunn av at de gjorde det. Jeg skjønner ikke helt hvorfor de blir sinna fordi de gjør det. Hvis det er 200 stykker som står som abonnenter på kanalen og som ikke gjør noen ting, ikke ser på videoene, ikke liker, ikke gjør noen ting, så skjønner jeg egentlig ikke hvorfor de skal være der. Da er det jo like greit at de på en måte tar de bort, sånn at man får en eller annen form for realistisk, et eller annet form for realistisk tall på hvor mange som faktisk ser på ting, og hvor mange som er der, og hvor mange som potensielle seere du har da. For YouTube det er jo egentlig det handler om bare. Det kommer å ha flest mulig abonnenter. Det blir egentlig bare tull. Hvis det er det eneste som er viktig, da gir det jo ikke noe mening lenger. Da kan man egentlig bare sub for subbe. Og det har vel egentlig aldri vært godt for noe. Bortsett fra kanaler som har 4000 abonnenter, og hvis du ser på hvor mange som ser på videoene, så er det kanskje 100 per video. Det gir jo egentlig ingen mening i det hele tatt. Jeg hadde litt problemer med Sony Vegasen min i går. Av en eller annen grunn så har de nye driverne til HDP-væren gjort at Sony Vegas ikke vil ta imot M2TS-filene mine lenger. Men jeg har funnet ut at hvis jeg tar opp i MP4 så fungerer det relativt greit, så det er løsningen inntil videre i alle fall. Men vi får se hva vi gjør fremover. Jeg driver og eksperimenterer litt med kontraster og brightness og color correction og sharpen og alt mulig som er om dagen, så jeg håper videokvaliteten i alle fall er god nok for dere. Ellers får dere ha en knakende fin søndag, og slapp av og gjør dere klart til mandag, og så snakkes vi igjen i morgen, tenker jeg. Ha det bra!